skjønte for ikke den datt, men jeg skjønte den datt. Der kom det en til. Det er lillebroren. Du ble på gris. Da snakker vi. Da gikk jeg hent om. Da snakker vi. Da kan jeg ta en lagbilde til dere der, altså. Ta med børsa. Åh, håper nå. Bro gjør seg sjelden godt på bilder.